200 meter, Anniken. Det skjer ikke. Nei, det skjer ikke. Da det bare å gå opp igjen. Da blir vi her på mandag også, altså. Nei, Maren. Er det nå det skal skje? 199 meter I det forrige hoppet. Det så nære, det så nære. Og nå det litt trekk imot. Hun hadde bakvind sist. Nå har hun vind inn I bakken. Maren Lundby. Yeah. For første norske ja. Kvinne over 200 meter! Ja da! Ny verdensrekord igjen for Maren Lundby! Og det ikke bare over 200, det over 210 også! Ja, der satt den! Hva blir lengden? 212,5! Fantastisk prestasjon! Ja, for et hopp av Maren Lundby! Her hun tøffere ut over kanten, går etter skiene, jobber seg nedover, og de ser jo hun skaffer seg høyde, og samtidig bevarer hastighet og bare skyter gjennom lufta her. Ja, helt rått. Helt rått. Og nå har jeg fått noe å tenke på, de som har lyst til å ta den verdensrekorden, og ha den med seg til sengs, før det nye sjanser igjen I morgen. For en idrettsutøver. Ja, dronninga har skihopp. Klinker til.